England leder 1-0 til pause. Harry Maguire, men hva er det som har skjedd med Sverige her? Det känns som Sverige inte har presterat första halvlek på den nivå som de har varit. De är inte några med bollen. När de vinner bollen, när de ger bort bollen, det får många felpasser som det känns som det inte riktigt Sverige idag. Så hoppas de kan göra bättre i andra omgången. England skårer selvfølgelig på dødball. Det er 8. dødballmål. Det er helt vanvittig tall nesten. Ja, det er det. Og de er jo ekstremt sterke, for her møter de jo et svensk lag som er bra på dødball. Og så er de såpass dominerende, så det er imponerende. Denne Maguire som jeg må innrømme, da jeg så han i første kampen i VM, så tenkte jeg, hva i all verden er det de har med seg til et verdensmesterskap, ikke sant? For da hadde han kjempeproblemer langs bakken defensivt. Men etterpå så har det gått bare en vei, og han har gjort bra kamper, og dette her var et fantastisk hodestøtt, rett og slett, 11 meter, helt praktfullt gjort. Ja, head in på den måten fra 11 meter, det ikke enkelt. Det ikke enkelt, det ekstremt godt gjort, og det et perfekt hodestøtt. Han knuser jo svenskene i duellen der, så det et nydelig dødballmål. Stonsa hadde en to mål, men McCurry hatt, Kane har hatt et par. Det ikke tilfellig når de klarer det gang etter gang. Hvor viktig den? Den egenskapen ved å være god på dødball. Nei, vi ser jo at det ikke tilfeldig. Det ekstremt mange dødballmål, og det et våpen England har, det å være god på dødball. Du får så mange sjanser i løpet av en kamp, og hver gang England har en dødball, så har de mulighet til å ha en målsjanse, så det helt klart en fordel å øve på det og være god på det. Og så har de jo veldig mange alternativer. Det har vi sett i en del av kampene, at de bytter hele tiden på hvordan de setter opp. Og da begynner det å bli vanskelig når du både har luftstyrke og har gjort en god grunnjobb med alternativene. Og gode dødballføtter i Trippier og Young. Kanskje derfor det blitt valgt foran Rose og Trent Alexander-Arnold? Absolutt, det har så mye å si å ha en god dødballtaker. Altså det at du vet at den ballen den kommer til å lande her når vi tar den dødballen, og der blir det enkelt å øve på det. Og det som sier, har du ekstremt mange alternativer, så det vanskelig for det andre laget å analysere det og vite helt hvordan de skal ta ut England på dødballen. Men dødball, det noe Sverige skal være sterke på. Hvorfor skjer det som skjer? Jeg tror det handler om dårlig markering. Jeg tror at han som gjorde mål, jeg tror han mest stark i huvudet. Om du såg, det var Emil Forsberg som typ hade markering. Och det går inte, det är som jag som skulle markera det. Det är samma sak, så jag tror det måste bli lite bättre på det. Jag vet inte vad som sker idag, men det var dålig markering. Vem är det som fel? Vem är det som ansvarar? Nej, jag vet inte akkurat just nu, men det är som det ser ut som det var fel markering. För att Emil Forsberg, som han är förstås som gjorde mål, som han var en duktig spelare som England har, som är bra på dagboll. Så det är klart att man ska ha en bra huvudspelare som ska markera honom. Så jag tror det var fel på typ svenska markering på dagboll. Men det rare är ju denne fravære av svensk intensitet. Det är ju helt snårt att se på hur långt under sitt vanliga nivå denne gängen är. För det var ju en förfärlig omgång efter min mening av Sverige. Og man mangler jo det trøkket i grunnspillet sitt også, altså i det defensive grunnspillet. Flytte sent. Ja, det virker som et eller annet har skjedd, at man ikke, det blir for stort plutselig. Ja, det akkurat det som du ser, jeg holder med det. Det som jeg sa, at om man har for mange, typ, man måste forsvare. Da man vinner bollen, man måste kunne beholde bollen og typ andre sine lager. Men det som du ser ut når det blir fair passing, så det klart at de går på knä, det de måste bli bättre på. Som när de vinner bollen blir vi lite bättre med det, så kan flytta upp laget. Men det känns som England har så mycket trick, så de går på knä. Så det är det som andra hade hoppas att de kan bli bättre på det. Vad är det konkret Jan Andersson kan göra nu i pausen, tror du? Jag tror att det är bara att peppa upp hela laget och bli bättre med ball. Det är det som är grejen. Det finns mycket, mycket stor rum att spela på som Vansi när de vinner bollen, när de försöker spela. Och låt dem springa också så de ska jobba hemåt. Men det är mycket enklare, du vet, om man bara ska anfalla. Det är klart man har mycket energi. Och om man ska försöka sig, som du vet, det är klart att det sitter i huvudet. Man blir lite trött på något sätt, så det är det som Sverige måste bli bättre på. Och så vet du ju egentligen, eller vi som har drivit med fotboll, vi vet ju att det ska ju bara en situation till. Og så bildet et helt annet, ikke sant? Så plutselig så kommer denne roen til laget ditt, og du får en ny selvtillit, altså bare en tilfeldig scoring, nå har de ikke hatt sjanser engang, men en tilfeldig scoring, eller en tilfeldig kjempebra takling, eller et eller annet, så plutselig så vender stemningen seg. Det er jo innmari fascinerende, det kan jo fortsatt komme.
Ja, og det har jo kommet en del situasjoner, men flest Englands vei, Sterling to ganger alene med keeper, ekstremt god det han gjør uten ball, men avslutningen Ingvild, det ikke toppnivå. Nei, de gjør det ikke klasse over, det ikke det. Men Sverige skal være litt forsiktig hvis de ikke har press på ballfører og stå så høyt, for Sterling ekstremt rask og god i bevegelsene sine, og da ser du at han får disse mulighetene. Ene var offside, med andre han innenfor på. Så han nødt til å sette den ballen i mål, og jeg synes Sverige heldig nå som ikke ligger under 2-0. Så Sverige, de nødt til å steppe opp litt, men jeg synes også England har vært sånn flink på det første gjenvinningspresset, som gjør at Sverige får ikke tatt de der overgangene med en gang, og så Sverige mangler litt tempo, England god på å ta de første stegene når de mister ball, så ja, det må mer kraft til i det svenske laget hvis de skal komme seg over på Englands banaldel. Men hvis det fortsetter sånn, da sitter vel snart en Sterling-scoring hvis det rommet blir enda mer her. Ja, det her, hadde han scoret hadde jo vært veldig gøy. Altså, du lider jo sånn med spillere som du ser under press og veldig ukomfortable i den situasjonen han kommer. Ikke sant? Bare se det der han velger til slutt å skyte den andre gangen hvor han absolutt skulle ha spilt Kane. Ikke sant? Det var jo så enkelt å gjøre det riktige. Så ville kanskje han også fått løst sine egne problemer. Og så tar han den ekstra sjansen og så blir skuddet blokkert. Så det har vært herlig om han hadde fått det til, for jeg synes jo, altså når du følger engelsk medie og behandlingen de gir av fotballspillere, den ikke særlig vakker, rett og slett. Altså, det har vært spesielt en heksejakt mot Sterling. Hva synes dere egentlig om det? Nei, han en bra fotballspiller, det klart at han rask, han har den alle ferdigheter, men det klart at han ikke gjør det mål på et tag, så det klart det sitter i huvudet, så... Det som du inne på, hoppas han inte gör mål mot Sverige, för jag får fortfarande ha Sverige har chans i den andra gången. De ska bara bli bättre när de vinner bollen och med den press som England sätter och kommer ut från den situationen, då allting ska öppna sig. Men akkurat just nu, de har inte kommit upp till den nivå som man sa. Speciellt i Sønn har jag varit väldigt ute efter Sterling. Hvordan är det som spelare att føle att med det efter det? Har du upplevt det? Ja, det är klart. Det är upp och ner om man ska vara fotbollsspelare. Det är inte alltid man har den man kan, alltså, i hela säsongen eller i 90 minuter spela på en bästa formen man ser så. Så det är klart, han sliter lite i huvudet, men jag tror att 70% sitter i huvudet som man spelar. Så det är klart att det är lite jobbigt om man ser så. I Manchester City så har Sterling bøttet en mål over 20 i serien, det engelske landslaget. Har han vært bare to landslagsmål? Hvorfor det så stor forskjell på landslag og klubblag for en type som Sterling, Ingevild? Nei, det jo forskjell å spille på landslag og klubblag. Altså, klubblag så får du sjanse hver eneste helg, da, og mer enn det også. Mens landslaget, det færre kamper, det ofte litt større. Det betyr litt ekstra hver eneste kamp du spiller med landslaget. Så det litt forskjellig. Du kan være litt mer komfortabel i klubb. Du trener med de hver eneste dag og finner din rolle. At man kan slite litt mer med det på et landslag, det klart. Så det kanskje noe med tilnærming imot man spiller fotball, og ikke minst lagkompisene Sterling har i Manchester City med De Bruyne, De Silva og så videre bak seg. Ja da, det kan godt være at han har egenskaper som passer å gjøre når han har gode folk rundt seg og ikke så gode når nivået detter litt, for vi må jo si at nivået detter litt på, selv på dette engelske landslaget som et flott landslag, så det jo ikke oppe på et toppklubbenivå, så det kan godt være, men han jo en bra fotballspiller da, altså for all del. Nei, jeg håper, men for å ta en svensk scoring først, så misser jo vi helt i denne tipsene våre, så vi ja, Sverige kan snu. Ja, jag får hoppas på det. Jag får bara, som han sa, att höja upp tempo. Och jag tror att som den matchbilden såg ut den första halvlek, England är bra när de förlorar bollen och vill vinna bollen tillbaka. Men de ska bara vara några med bollen. Och jag tror det finns fortfarande chans. Hvordan bör tränarna uppträda i garderoben? Vilka virkemedel tror du är effektiva i en sån spelargruppe? Jag tror Sverige, alltså de måste fortsätta lite sån i samma som de har gjort. Jag syns ju alltså England har inte kommit till extremt många chanser det gäller, men de måste lite mer upp på engagemang och tempo i det de gör både i försvarsspelet och offensivt, men tror när du sitter i en sån kamp du är så klar över vad du må ja. Må själv också att de vet vad de må ut på den banan och göra. Det är som du gör tränare. Det är ju inte garderoben som gör det. Det är
det er hvor, hva du egentlig gjør ute på banen igjen. Altså man kan sitte der og holde hverandre i hendene og gjøre hva som helst, ikke sant? Det massevis av ting. Men, men dette jo et trygt fellesskap. De har jo prestert kjempegodt. De har det jo inne. Så hvis det kommer en eller annen situasjon nå, de første minuttene, som vender spillet, så tror jeg faktisk det kommer til å bli vent. Ikke sant? Det skal ikke så innmari mye til. Så tror jeg Sverige har en mulighet for. England har jo heller ikke spilt noen god omgang. Det har jo vært en veldig dårlig kamp etter min oppfatning på dette nivået. Vi står jo der, og jeg tenkte i hvert fall at Søren, hvorfor ikke Spania videre? Hvorfor ikke Tyskland videre? Hvorfor ikke Brasil videre? For her det nivået har dette veldig. Det kan være de har begynt å bli slitne, det kan være varmen, men det gir i hvert fall det dårligste laget en mulighet til å komme tilbake. Og selv om det bare selv om Tyskland og Spania ute, så det bare europeiske lag med igjen. Det går mot en europeisk vinner for fjerde gang på rad. Tidligere historien før 2002 så var det kun annen hver gang mellom Sør-Amerika og Europa. Hva det som har skjedd med sør-amerikansk landslagsfotball kontra europeisk? Jeg tror det var litt tilfeldig. Først synes jeg Brasil var veldig gode. Nå møtte de et godt europeisk lag, og så ble det som det ble, men det hadde jo vært helt naturlig om Brasil også hadde vunnet den kampen i går. Altså, det hadde vært helt greit nok. Og så får Uruguay skadet spissen sin. De ville også hatt en sjans, men det var mot et godt fransk lag. Så de hadde muligheten to lag der, og så hadde Argentina et svagt lag denne gangen. Et for gammelt lag, først og fremst. Samtidig så tror jeg vi begynner å nærme oss slutten på den europeiske dominansen. Jeg har veldig forhåpninger til det som kommer til å skje i Asia etter hvert. Det godt mulig at vi snakker 10-15 år fremover, men når vi ser hvor mye som investeres nå i asiatisk fotball. Dette var stort i Japan, og Kina har jo bestemt seg for å bli gode i fotball. Og da vil det ta noen ti år, og så kommer de. Og så kommer det igjen et eller annet afrikansk, vil jeg tro. Du ser jo hvor langt fremme Senegal var egentlig, og veldig ordentlig at det ledet av nasjonale trenere, som viktige for å få kontinuitet i utviklingen. Jeg tror det kan skje at det blir et lite maktskifte mot Asia etter hvert. Ja, jeg tror det. Nå som du sier, som han sa, og det som Kina og Japan, de satser utrolig store penger i de fotball, så det klart at det bare tilfellet som de kan komme opp til den nivå som alle European topplag. Så jeg tror det bare tiden som räknas. Nå går det mot andre gang her. Det kjørt, eller kan Sverige slå tilbake? Nei, Sverige kan slå tilbake bare når de høyer opp tempo og blir litt bedre med ball. Så jeg tror det finnes sjans. Holder du på ditt tips om straffekonking, Vil? Nei, jeg står ved min 2-0, men altså, Sverige har sjans. Det som vi sier, vi trenger en sjanse, en dødball, et eller annet, så de tilbake i kampen, men jeg står ved 2-0 nå. Altså, du holder... Ja, klart. Det skjer noe. Det skjer noe. Det skjer noe, og det kan du se på NRK. Vi tilbake etter kampslutt på gjensyn.